Nei, hva ser jeg tanke det? Men kaniner, de spiser gulrøtter, det vet jo alle. Men hva skjer hvis du kombinerer dette? Med dette? Sinnssykt mye flaks de har. Så folkens, ikke gå på jernbanen, det er bare skummelt. Særlig når det kommer tog, i hvert fall når det kommer tog. De folkene her, de hadde sinnssykt mye flaks. Og da mener jeg sinnssykt mye flaks. Hold deg under jernbanen, og ikke lek der. Men, spillet skal uansett handle om jernbanen, og leke ved jernbanen. Ikke helt lek heller, for de skal ha mat, og mat er en nødvendighet, ikke sant? I spillet Carnicle, ser du, det er bildet av tog. Og bilder av kaniner og gulrøtter. Kaninerne har sånn racerbriller på seg, så de mener at de her vet, de vet hva de går inn for. De skal rett og slett hente gulrøtter som ligger på jernbanen. Hvordan de har dette de begynner med, det vet jeg ikke. Men, ta med ro, det er ingen kaniner som blir skadet i denne sesjonen her. Så vi sjekker ut Carnicle. I spillet så følger du med 6 kaniner, sånn her, søte små, men du ser, det blir jo skjult av disse her plastikningsene, så kanskje man bare setter litt på toppen sånn. 6 kaniner, 4 farger, så du kan velge litt hvis du ikke har lyst til å være jente, så kan du kanskje være den gutten der, eller noe. Litt sånn smak og behag. Ikke noe ellers praktisk grunn. Så er det terninger, de må du tape på selv, disse små etikettene, så jeg har gjort det ganske greit. Helt likt, spare terningene, tror jeg. Det har jo ikke så veldig mye å si siden dette terninger, så alt er tilfeldig uansett. Og til slutt så har du disse gulrøttene, og så markørene som viser hvilken farge spilleren er på. En gulrot er 1 poeng, og det er det du skal vinne spillet med. Spillet er enkelt nok. Du tar alle terningene her, og så triller du en gang. Oi, oi. Alle de svarte terningene, de går i midten her, og de ignoreres for forløpig. Så er det valget her på terningen. Akkurat nå, så ser du her, nå har jeg 2 blå. Og så har jeg en grønn og en gul. Det vil si, jeg kan da flytte den blå kaninen 2 hakk, den grønne 1, eller den gule 1. Vi må velge en av de. Så, det var jo gul sin tur. Så da ser han gule der bak toget, og det er fortsatt greit. Grønn får nå 2 gulrøtter på sin tur hvis han stopper der. Så har vi flyttet grønn 1 hakk, for da får han bare 1 gulrot. Men, han står nå på en tunnel. Oppå en tunnel altså, så han er immun mot toget når det kommer forbi. Men spillet handler da om at når alle de svarte terningene er i midten sånn, så flytter toget på seg. Da gjør vi så. Så ser vi her antall piler. 2 hakk. Så er det 1 og 2. Ah, den blå kaninen, han sto på 1 gulrot, men han måtte skynde seg ut til banen for ingenting. Den grønne får 1 gulrot, den gule får 1 gulrot. Og så begynner vi på igjen. Helt til noen har fått et x antall gulrøtter, har ingen mange spiller på det. Så enkelt er spillet, og det er bare å gjøre valg her på terningkastet ditt, på hva du har lyst til å gjøre for noe. Gå 2 i midten, så er det masse valg. Nå har jeg 4 røde, jeg har 4 grønne, og 1 gul eller 1 blå. Så jeg kan velge hva som helst. Jeg er jo, skal se, den blå kan jo sikkert gå inn der, du kan velge etterpå. Ok, jeg er grønn, så går vi 1, 2, 3, 4. For her er det jo 3 gulrøtter å hente hvis jeg overlever så lenge. Men, neste mann sin tur, ser han igjen. Oi, 3 i midten der også, og 1 grønn. Han flytter grønn 1 hakk, for han vil ikke at grønn skal stå der. Så du kan flytte andre sine spillere og brikker. Det er jo kjempefint. Så går gul sin tur igjen. Gul kan gå 2 hakk. Oi, perfekt. Det er akkurat det han vil så. Blå, så er grønn igjen. Opps, sånn. Grønn står nå der for 1 gulrot, men hvis han går videre får han 2 gulrøtter. Men, da står han foran toget, så det vil jeg ikke. Så ser vi da, toget flytter seg, oi, 2, 4, 6, 7, 8 felt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ingen gulrøtter på noen. Det er litt morsomt. Det er jo ikke et spill for voksne, det er jo ingen tvil om det. Men er det gøy for barn da? Altså tenk deg, du har terninger, og så må du gjøre visse valg med terningene. Og valgmuligheter, det er veldig viktig å forstå. Særlig når du kan begynne å tenke på valg som går utover andre spillere. For du kan jo styre den blå kaninen sammen med selv hver grød. Det
terningen som bestemmer det. Men du bestemmer selvfølgelig hvilken farge du flytter på. Det er selv ett hakk. Det er selv tre hakk hvis du får det. Eller en motstander to hakk sånn at du kommer foran toget. Det er jo en veldig god taktikk da. Kanskje du ikke får noe gulrøtter på deg selv. Fordi du står på feil plass. Men det er sånn valg som er veldig viktige for barn å forstå. For å lære seg å bruke dette her. Og passe på at du ikke ødelegger for de andre for mye, at de blir leise og sånt, og du må hele tiden legge en balanse der. Og det liker med spillet her. Du må liksom hele tiden vurdere hvordan du skal gjøre dette her, og det er en fin lærepenge for barn da, å jobbe med. Og det at du har disse valgene, det betyr også at du må vurdere de forskjellige mulighetene du har. Så det er et artig spill sånn sett, for voksne, så ja, det er kjapt 10 minutter å spille, fort ferdig. Selv om du kan begynne med litt sånn analyseparalyse helt uten grunn, for det er terningen som bestemmer til slutt hvordan ting fungerer. Og plutselig kommer toget. Det vet du aldri når det kommer. Og du triller terninger, så ser du hvor langt det flytter seg. Kanskje ikke flytter seg noen ting, og da gjaldt ikke å ikke så farlig å ha en kanin foran likevel. Så Kanikkel er et artig barnespill som er, ja, kan godt ta fram for noen generasjoner. Kanskje ikke for mye som voksne hvis ikke skal vente 10-15 minutter. For det er kjapt å forklare, det er kjapt å spille, og det er et ganske kjekt spill. Veldig fint også. Selv om disse kaninene blir skjult av de plastikksakene, det synes jeg er merkelig. Sånn, her kaninen, her plastikken. Tjukk. Ser du kaninen? Nei. Men artig spill uansett. Så, hvorfor det er så mange kaniner i forhold til andre spillere, det vet jeg heller ikke. Men du kan sikkert modifisere reglene til at nei, du kan spille med flere spillere, eller styre to kaniner hver, eller noe sånt. Så, artig spill. Kanskje ikke for to, men for flere. Så, Kanikkel. Takk for denne gang i Brettspill med Takras. Jeg håper å se deg igjen i neste episode, så sees vi da.